Hallo! Det er meg, Kasper. Men nå er jeg ferdig med juledekorasjonene. Så nå kan jeg ta frem mitt lille sverd igjen. Det er snart jul. Det er 8 dager til jul. Ja. Juledekorasjonene utenpå. Farger. Doink, doink. Denne fella. Jump! Fikk meg over. Masse fint sånn gulv. Og her er mitt rød gulv. Grønne gulv. Så ja. Det er det. Men, ja. Skriv på kommentarer hva slags spill dere vil jeg skal spille. Eller forslag til spill. Hvis jeg kan for 15. gang. Men når jeg, eller hvis jeg får Battlefront skadd. Skal det komme mange videoer av det? Dere som vet hva det er. Se på den lille søte edderkoppen der, da. Skulle aldri sett på meg! Skulle aldri sett på meg! Jepper! Nye. Nye. Creepers. Ha en stor hev med katter jeg kan slippe ut. Og kaniner rømte på 1, 2, 3, så. Du liker ikke gulvet, men eller vent, man hopper på når man liker det. Du liker det, men jeg får ikke komme inn. Nei. Ui, nei, søveren med det kreativ, så. Og Iron Golems svakhet er sånn flatt gulv. Og operatasjen har jeg ikke gjort så mye med, uten å ta banner rundt. 8 dager til jul, men sikkert de som ser på den. Nå er det sikkert julen verdt for 2015. Så blir det snart 2016. Vent, jeg vil kjøre på deg, nye. Bare bli der, jeg skal kjøre på deg. Ah. Må jeg virkelig gjøre alt selv? Nye. Ok. Ok, nå kommer jeg kjøre på det lille edderkopp. Nye. Nei, han stakk av. Det var skikkelig da. Men det er sikkert andre folk snærbanen. Dun, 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 push. Der er kaninen, ja. Kom alle kaniner, kom alle sammen, kom til meg. Jeg har noe som dere liker. Kom hit alle sammen. Du fikk lukna det, ja, ok. Hei alle mine venner, kom, kom. Kjærlighet, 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 kjærlighet. Oi! Kom hit til meg! Nye! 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 Kom igjen, ikke stikke! Jeg skal bare drepe deg! Sånn, ja. Dere begynner snart å brenne. 3, 2, 1...
3, 2, 1. Fire. Er det? Jo. Nye. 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 Sånn. Oi, oi, oi. Du er et zombie-kanin. Du er grønn. Du er grønn eller lite grønn grønn. Nye. Come on. Nye. Nye. Nye, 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 nye. Yay. Men abonner. Vær så snill, vær så snill, vær så snill. Da får vi si ha det, ha det, ha det. Ha det.